Du må være nysgjerrig. Du må være kunnskapsrik. Du må jobbe som pokkeren. Det er egenskapene Ivar Hoff mener en god journalist må ha. Torsdag var han i Volda i regi av Norsk Journalistlag for å dele sine erfaringer fra tiden som fotballtrener og TV-personlighet. Hør på objektet, og ikke still neste spørsmål som dere har skrevet ned. Hør på objektet, og vær såpass dyktig at det objektet sier, er det noe der dere bør kjøre på videre, utdype, og vær gjerne kritisk etter svaret og ikke godta det. Jeg kommer til å fortelle litt om hva jeg har opplevd og erfart både i Lillestrøm, i Mjøndalen, i Brann, Bergen, i NRK, jeg jobbet jo der noen år, og ikke minst i TV2 som jeg har vært i 18 år. Og med de personer jeg har møtt og litt opplevelser rundt omkring, og hvordan andre har, og jeg har latt meg imponere av andre innenfor journalistikken. Han er hentet inn for å redde Tromsø. Da kan du ikke sitte på en fødestue. Føde kan kona gjøre hvert år. Mine da, så begynte han å bli enig med meg også. Kanskje han skal kalle jenta han skulle få en datter for Nereglise. Hadde du kunne gjort det om igjen, så hadde du gjort det om igjen. Selv om jeg har gått ut på dato, så kanskje fortelle litt om hva jeg har erfart og opplevd. Og hvis noen av dem føler at jeg gir dem et lite gram med motivasjon for fremtiden, så er det betaling nok for meg, så jeg tar ikke noe honorar her oppe.